sier at klokken er slagen. Mitt navn er Lars Ødegård, og jeg er leder av Bioteknologinemnda. Og det er både hyggelig og inspirerende å se at så mange har stoppet opp i ettermiddagsrøsjet for å benke seg både til ettertanke og til viktig refleksjon. Bioteknologinemnda har som en av sine oppgaver å stimulere til opplysning og debatt om bio- og genteknologi. Og ofte er mange av disse debattene etisk utfordrende, følelsesmessig engasjerende og både vanskelige og viktige. Sammen med stiftelsen Fritt Ord så har vi i fjor og i år kjørt en rekke arrangementer rundt omkring i landet, hvor vi på ulik vis og med ulike innfallsvinkler tar opp noen av disse etisk vanskelige debattene. I dag hadde vi satt opp tema svangerskap, etikk og politikk, og med perspektivet særlig rettet mot hvordan vi diskuterer og tar opp følsomme spørsmål som assistert befruktning, surrogati, fosterdiagnostikk, tidlig ultralyd og abort for å nevne noe. Hvilken rolle spiller fakta, følelser, personlige erfaringer, ideologi, partipolitisk tilhørighet for den saks skyld? Og til å hjelpe oss med sine kunnskaper, erfaringer, meninger og synspunkter, så har vi fått hjelp av tre kjente, jeg vil også si kjære, kompetente, ganske ofte krasse og i alle fall alltid krystallklare kvinner som fra ulike posisjoner har hatt et sterkt og mangeårig engasjement i samfunnsdebatten rundt disse spørsmålene. Så dagen blir, eller ettermiddagen blir preget av en samtale mellom kunnskapsminister Kristin Halvorsen, leder for Civita Kristin Clemet og politisk redaktør i Dagbladet Marie Simonsen. De har bidratt og bidrar fortsatt både med oppspill til debatt, innspill til dialog og ikke minst med viktige refleksjoner forankret både til politikk, teknikk og etikk. Det blir spennende å høre på dere. Tiden er knapp, halvannen time har vi til disposisjon, så derfor vil Bioteknologinemndas direktør, Sissel Rogne, være den som både holder i klokka og i trådene, i de mange trådene for dagens tema. Så vær så god, Sissel. Tusen takk for det, og velkommen alle sammen. Dette blir et møte både om en debatt om debatten, men også om selvfølgelig innholdet i debatten. Og våre tre innledere får lov til her å definere hva de mener er viktig å få fram. Men det blir også en samtale med dere, slik at her er det også mulighet for at dere kan komme og kommentere og også være med i debatten. Så da vil jeg starte med å gi ordet til de tre modige og debattsterke damer som vi har fått til å innlede. Og vi begynner der med redaktør Marie Simonsen.